Offshore-bransjen tror jeg ikke slutter, om det er nå eller om 10 år. Men det eneste som er sikkert er at vi må være med på utviklingen. Ved at vi må se hvilken ting som går an å utvikle seg, samtidig som behovet for at det skal bli mer miljøvennlig eller bærekraftig. Så det er et veldig godt spørsmål hvordan det vil se ut, men det er viktig å ta del i den, i stedet for å la være å se verdien av det som finnes her i norsk sokkel. Jeg ser at det er god etterspørsel, og at fremtiden, for eksempel om 10 år, ser ut som det blir mer automatisert og innenfor havvind og den type. At man ønsker en sikrere og mer teknologisk innovativ løsning. Så det er absolutt noe jeg ønsker å lære mer om, og gjerne ta og utvikle og være en del av i fremtiden. Jeg heter Amy Mir. Jeg er nå i jobbsøkende prosess i oljebransjen. Jeg er utdannet petroleumstekniker. Og jeg er en del av Offshore Norge.